Drøyt 2,1 millioner ekstra i potten er overskriften da vi skal ta fatt på ukas klubb V76. Alle penger skal deles ut, og det gjør jo denne omgangen spesielt interessant, eller hva sier du, Hasse? Ja, veldig interessant. Veldig mye godt da, å se fram imot hele uka med jackpot nå onsdag, og ikke minst en stor pott også lørdag. Så det ingenting å vente på, det rett og slett bare å prikke 7 rett allerede denne onsdagen. Da begynner vi den første avdelingen, og hoppen skal ut, og vi møter blant annet nummer 8, Lomoda, som har fine forutsetninger, Stian. Ja, hun har 20 meter tillegg på noen gode og på noen formsterke hester, men plusset er at det et ganske lite felt, og formen hennes utrolig fin. Så Lomoda en hest jeg god tro på. Jeg synes hun var knallgonessis sist på Forus. Kan vi ta en titt på hvordan du så ut? Slik så det ut. Til venstre av disse tre duellantene kommer hun Lomoda. Tomme Løke var den som går seirende ut. Og jeg må si, jeg synes hun bra. Hun traver 25-4 og gjør en tøff jobb i dette løpet. Nummer 6, Urd, har hun møtt på flere ganger, og vi vet at Lomoda hanskes med Urd. Pavloma, det i det hele tatt mange gode hester, men noen valg må man ta. Jeg synes Lomoda var så god hos Ove Kenneth Karlsen at jeg synes det et bankeralternativ. Egentlig litt enig, for det en åpen omgang, men vi finner noen holdepunkter her. Åtte Lomoda et bra holdepunkt. Møte formsterke hester på strek der, med 3 millioner, Olga, som var kjempegod sist. En Lille Ronja har også vært bra tydelig, ikke vært dårlig den heller, men Åtte Lomoda, jeg tror den den beste og vinner V76M. Jeg støtter liksom litt Espen i det han sier, at det en åpen omgang, og det vanskelig å finne holdepunkter, så det blir rett og slett for meg også at det går an å stå alene på Lomoda. Kan legge til at Ove Kenneth Karlsen mener hoppa bare blir bedre og bedre etter at hun ble behandlet etter Momarken starten tredje sist, og har gjort to gode løp etter det, så det blir åtte Lomoda også for meg. Ja, da kjører vi åtte Lomoda i den første avdelingen. Så det et stallansatt løp i den andre avdelingen, og vi begynner med helgestadtrente Dex Dexter. Står han sjansartet til fra spor 8, eller det klart for en ny seier, Hasse? Ja, jeg litt mer i tvil. Jeg synes at Dex Dexter har gjort gode løp. Han imponerte meg når han gikk 15 i løpet før derbykvalifiseringen, og møtte jo for gode hester i derbykvalifiseringen, men han skal absolutt på kupongen. En speedfighter blir det mulig amerikanvogn, mulig helstengt. Det tar en avgjørelse på nærmere start, men hesten tror jeg god nok til å vinne. 3 Adam V, kanskje tredje hesten, 4 Janita Lov SK deretter. Det blir 1-8 først og fremst for meg. Ja, så må vi limme på 3 Adam V, som har en god kusk i Magnus Stein Gunnarsen, og vi har sett tidligere at Adam V duger i grunnlaget sitt, og man har dagen, han står grunnlagsmessig veldig fint inne i løpet, så ja, enig, hestene 1, 3, 8, gode hester, gode kusker, ok spor på 2 av de, lite felt hjelper Dex Dexter, som litt til og fra i hvordan han leverer, men leverer han opp mot toppnivå, så han helt klart god nok til å vinne. Hva med nummer 9, Kred Aristo, viser jo toppform denne. Ja, han har vunnet fra tet de to gangene som han har vunnet i raden. Nå det bakspor. Det ikke den jeg mest tro på. Litt enig med gutta egentlig. Nummer 8, Dex Dexter, den står litt langt ute. Dag Sagnum Dalen på den. Du har nummer 3, Adam V med Magnus Stein Gunnarsen, og en speedfighter i Kristine Kvassnes. Amerikanervogne helstengt. Det lukter at de skal kjøre i tet, og da blir ikke noe tet for Dex Dexter, men kan sikkert dette ned et utvendig par og komme til slutt. 1, 3, 8, jeg støtter på med. Ja. Da prøver vi det. Vi går over til tredje avdeling. Det sprint, og som vil jeg løse dette i løpet. Stian, du kan få begynne. Ja, dette en nøtt, rent spillemessig. En børkevinna, hun rask, og hun står forlokkende fint til. Samtidig så står hun grunnlagsmessig litt tøft inne i løpet. 4 Borke Juni hadde jeg visst at hun skulle levere en feilfri avgang, så hadde helt klart hun fortjent et kryss på med bongen. Team Missing Myrstjernen, han rask, han liker sprint, og han han faktisk god nok til å vinne også den. Den jeg mest tror på, det veldig formsterke 6 Trolljerven, som jeg synes var god på Bire i sin siste start. Det et viåpent løp med Trolljerven som uttak, og hesten jeg må ha på, så kan dere kjøre garderingstrekene. Ja, vi har nummer 6 Trolljerven på tidlig, for den var veldig god i løpet på bilet sitt. Fikk en bra start fra omvendt volte på tillegg, og kjørte seg til slutt til tet etter ca. 500 meter.
Kim Mathisen, han sitter her I tet og har egentlig full kontroll ser ut som, og så kommer galoppen for trolljæven som den av og til kan gjøre, men her så det litt rart ut at han skulle galoppere der, kommer seg ned I fjerde utvendig og går til igjen, og til slutt så vinner hesten veldig enkelt Solørknekten som blir Thor, den galopperte runden fra mål, det var derfor at det blir så overlegent da, for trolljæven, men dette var en god innsats, så sprint, omvendt volte for den, jeg tror det egentlig en god sjanse, en børkevinner setter jeg nærmest, deretter fem eggefaksa, ti missingmysteren har egentlig gått ganske god løp, fire borkunder, der lukter det gallopp, synes jeg, så ja, nummer to sumokår, altså en liten luring I og med at den kommer ut I ny regi, Lars og Romtveit, men jeg har egentlig hestene to og fire på vent, men jeg har en, seks, fem og ti på bongen hos meg. Jeg synes det et kjempeåpent løp, jeg sliter litt med å løse det her, 1600 meter voltestart, hvor godt treffer de fra omvendt volte, fem eggefakser har jo vist seg å kunne gå ganske så hardt unna underveis og absolutt best tettet, og det kanskje et lite objekt om jeg skal trekke frem noe, men jeg kan godt tenke på å ha på flest mulig I det løpet her, og ja, kanskje vi igjennom på de du faktisk har på nå. Ja, du ikke fornøyde? Eller mangler vi noen? Kjør inn nier nå da, generelt sterk. Ja. Ja, da går vi over til den fjerde avdelingen, og det jo klart for et nytt hoppeløp, og det virker jo ganske åpent. Stian, du kan få begynne å ta fatt på analysen. Ja, jeg kan begynne med strekhestene. Nummer to, Victor I DM. Veldig usikker på den. Vil gjerne se den varme før jeg betaler for hest, men den kan litt kanskje nok til å være med I toppen. Tre Balenciaga. En fin travhoppe som skuffet meg sist med å galoppere. Den galoppen der, den synes jeg... Ikke hun skulle gjort, hun snubler seg over, men I bunn og grunn en bra hest som skal regnes med en ok vinnemulighet I dette løpet står fint til. 11 Mika Style og 13 Kema Starlight per nå, ikke så veldig mye spilt. Jeg synes det interessante hester. De møttes I lunch sist, og begge leverte veldig positive og gode innsatser I det... Løpet der Ladina, som var kjempefavoritt I dette løpet, som blir nummer tre. Det en hest som har gått 2100 meter med bilstart. Kema Starlight, Mika Style, hestene 13 og 11. De må helt klart regnes med vinnemulighet, slik jeg ser det. Jeg har et lite objekt, og det 10 Bowling Ground, som galopperte innledningsvis I løpet sist, når den var ute I Sverige da. Men hesten gjorde bra innsatser før det, og har gått og ventet veldig, veldig lenge på Bowling Ground nå, som står veldig fint til I springspor på 20 meter tillegg, og jeg tror at Bowling Ground kan være tidlig fremme hos strekhesten, og derfra så tror jeg det prater om faktisk en bra vinnersjanse, så hest nummer 10 vil jeg ha på ganske tidlig. Ja, det et åpent løp. Det vanskelig å finne ut av det løpet her. Jeg synes at vi har på nummer 5 Madonna Mia, når vi har på såpass mange 10 Bowling Ground, jeg enig. Nummer 11 Mika Style, den I form. Tre Balenciaga på strek der. Hvis den skulle fungere, så det en god sjanse, men den har liksom ikke fungert helt. Og vært ute I overgangskval og sånn, men det har gått ganske greit der. Så får vi se om hesten holder seg I trav. Jeg har ikke noe spesielt tro på... Nummer 2, Victor I DM på strek der. Kanskje nummer 7, Escaped, som har gått ordentlig til løp. Tom Forkerud, han tok vel en seier I lunsjen. På 7 hester så må jo nummer 9, Bluestream på fra springspor på 20 meter. Jeg tror kanskje 12 Royal Sensation I også, som har møtt mye bedre hester, vært ute I derbykval og gjort egentlig ok løp. Lim på. 1, 4, 6, 8 kapp. 1, 4, det går ikke, 6 går ikke, 8, tja. Kanskje 8. Kjør på denne da. Kjør på. 10 hester. Ja. Åpent I den fjerde avdelingen. Vi går over til den femte, og vi begynner med nummer 6, Goods of Norway. Failse ser jo vekk I derbyfinalen, og tenker dere om sjanse I dag? Det en god sjanse hvis hesten skulle komme seg til tet. Altså spørst om den gjør det. Den rask ut, men det raske hester innenfor. Nummer 2, Eliaros, nummer 3, Cantab Jones rask ut begge to. Nummer 1, Fade, den ikke noe å sinke ut... den heller, men hvis nummer 6 Goods of Norway kommer seg til tet, så en ordentlig sjanse. Hvis det blir kjøring, så tror jeg at nummer 10 Dewey Scamper kan dukke opp. Så 6 Goods of Norway en favoritt for meg, muligens en alternativ banker hvis vi skal regne med at hesten får tett.
Det blir lite av det samme for meg nok en gang, altså Goods of Norway, en alternativ banker. Kentab Jones var med på litt kjøring og litt bytting av posisjoner innledningsvis sist. Jeg ikke så sikker på at hesten får tet nå, for det startraske hester på innsiden som Espen nevner, og jeg tror at kanskje den best I tet. Hvem vet? Goods of Norway synes jeg bare det peker en pil oppover på, og at hesten gjør bedre og bedre løp for hver start han gjør. Så jeg velger å sette Goods of Norway klart først, og nok en alternativ banker. Så vet jeg ikke om vi har flere holdepunkt utover, eller om det kanskje en hest vi kan stå på. Ja, vi får la de stå med de tre da, så må vi ha Goods of Norway som et alternativ når vi kommer til siste. Ja, da ser vi det etter hvert. Vi går over til sjette avdeling. Det jo et interessant spilleløp, kanskje. Espen, du kan få begynne med dine tanker rundt nummer 6, Nossler. Ja, det et fint spilleløp, for det fine proposisjoner. Det litt vanskelig å regne på det. Nummer 6, Nossler, den var bra nest sist, og den satt også fast sist for Christian Malmin. Han får I hvert fall ikke kjørt for fullt. Det alltid vanskelig å si hvor mye som igjen, men han går utover I banen her og får på en måte ikke fritt fram. Det jo Denver som hadde fått dempa en del underveis og holder knapt unna, så kommer Nossler midt inn I haven der. Det en hest jeg vil ha på bongen. Nummer 3, Kane Face, den satt fast sist, ja. Det samme gjorde noe med en I Have a Dream, som satt fast innvendig bak den igjen. Men 3, Kane Face, den kan kanskje ta teten med Vidar Hop der, og det ikke umulig at den kan lede dette hele veien. 8, Queens I frontline, det ble tøft for den nå på Sørlandet. På søndag. Ja, det ble tøft tempo og sånn I front her. 12 triple crown har jo også et fint løp, men skal hente 40 da, og det ikke så lett det her, tror jeg. 3 og 6 det gjestene jeg setter I topp. Stian? Jeg enig. Kane Fates, det et artig drag I løpet som kommer, eller ser I hvert fall ut, som hesten kommer til å bli veldig lite spilt. Den har sett ordentlig fin ut. Nå står med en dårlig rad og blir lite spilt av den grunn. 80 bud, 6 Nossler, helt klart vinnerkandidat. Nummer 8 Quincy Frontline, også fra tillegget. Nummer 9 Burton Valley synes jeg var veldig positiv bak Triple Crown sist. Og så det Triple Crown hvor man har litt flaks, så det blir tempomessig riktig kjørt for han. For det en litt avhengig av når han har det lange tillegget, at han kommer litt billig til det og har litt flytt på veien. På de 5 så har vi vinneren, men Burton Valley står 20 meter bedre inne nå da enn Triple Crown. Det var jo autostart sist, og så Burton Valley 20 meter foran. Begynner å bli ganske dyrt, så det som vi må kutte ned litt, Hasse. Jeg tror ikke at vinneren kommer på utsida av de 5 vi har på her I sjetteavdelingen, men objektet mitt, som de sier også, nå kan hende at den blir hauset for mye, men det 3, Kane Face. Går man et par år tilbake, nå har det selvfølgelig vært utvikling I hver sin vei av hester her, men så vant den på likestart mot Global Oracle og Quincy Frontline, og jeg synes at Kane Face gjør det veldig bra når den I tet. Jeg tror han kan få tet herfra, og at hesten som I mine øyne har vist bra form og bare vært slått av en halv lengde av hester som Ronato blant annet, har en solid vinnersjanse faktisk med Vidar Hop, om ikke Tom Erik Solberg kjører det han kan med Tosa Gitta for å prøve å holde Kane Face ute, så 3 klart først på for min del, deretter 6 Nossler, 8 Quincy Frontline, og så tror jeg det kan bli tungt fordi det bakerst å hente tillegget. Ja, hva blir det ikke enig om? Skal vi ta av 9 og 12, eller vil jeg kan? Vi helt uenige, føler vi. Nei, da, vi ikke. Kan vi ikke la det stå, så kjører vi siste avdeling først, ja. Og så ser vi hvor vi lander. Vi tar finalen først, og I finalen så møter vi blant annet Lykkerud, som seier sist med Magnus Tein Gunnarsen. Det klart for en ny seier nå? Ja, nummer 2 Reihug har jo vært kjempegod. Var jo ute mot hverandre i Derby Kval, og Reihug den kjempebra. Feiler og tuller litt av og til. Det en veldig god hest som fikk dødens mye av dette løpet her. Så kommer galoppen når det igjen 350 meter. Vi ser at Lykkerhus den ligger bak der med Geir Vegard Gunnarsen. Kommer seg ned I trav igjen og det på en måte ikke noe dårlig hester foran her. Det Kolnes Kjell og Gjerse-rappen som blir ener og toer, og så det Reihug da som blir firer og slår Lykkerhus her. Så det en hest som står fint til nå. Nå måtte Roliel ha vært bra. Nummer 5 Lykkerhus helt klart aktuell på bongen ennå, men 2 Reihug, det blir min favoritt. Hasse? Det et løp med flere fine hester, men de 3 som Espen nevner de 3 jeg også har I topp. Det Tor Eijuk som nå står veldig fint til, og jeg tror ikke han blir hengende I treaspor den gangen her. Nummer 5 Lykkerhus som har fin form, men vært slått av Eijuk tidligere som vi akkurat så. Og 8 Roliel som jeg synes gjorde et fantastisk løp sist, og bak der så det formsterke hester. Vi trenger ikke å glemme 4 Jervin SK som jo har gjort strålende løp I det siste, men det 2-5-8 først for min del.
Sten, du enig? Ja, jeg helt, helt enig. Reihug vinneren om han ikke dummer seg, og han slipper å gå tredje spor hele veien. Det slipper han fra dette sporet. Så 4007, det greit? Ja, det helt greit. Nei, vi må nok kutte ned litt. Bli litt I det dyreslaget. Vi må spille Gud som Norway, gutter. Ja, ja. Hvis han skal vinne noe løp, så burde han selv... Det gode hester de andre har. Det ikke det, men spormessig, så... Jeg tror han får tet, og da burde det være en bra mulighet. Begynner han nærme seg? Jeg vil ha ned litt her. Og så bort med Lykkerhus I bånd. Ja, kanskje. Hva har vi for noe annet å gå på? Annen avdeling har vi låst på tre. Verre å dra med ikke annet, synes jeg. Ja, den vanskelig, for jeg måtte, den startskjeden der litt sånn småkinkig. Nei, altså jeg kjempetro på, på Reihug I vonde. Kjetil Ro, han vinner ikke hver dag, men han har en god sjanse nå. Dra ut Lykkerhus, ta sin rolig, var så enormt god sist. Jeg kan være med på det. Ja, da blir jeg med på det, ja. 2-8 I bonde. Det greit, eller? Perfekt. Da jeg fornøyd. Da var forslaget klart. Hvis vi ser litt lenger frem I tid, så har vi jo mye å glede oss til, til helgen også, for da det jo dobbelt jackpot med 6,6 millioner I 20-potten. Så det vel muligheter til å hente store penger der også. Nå vi først inn her nå, og så det lørdagen etterpå. Det en fantastisk spilluke. Må ikke du være så negativ, Espen? Nå skal vi først inn her. Klart vi skal inn overalt. Ja, først inn her, og så lørdag. Da det mye å se frem til. Absolutt. Det en veldig fin uke som vi har foran oss. Da sier vi takk til dekkutter. Vi avslutter med å si hashtag V76, og sendingen starter 17.30. Lykke til!